Jeg kjenner alle disse her fangene. Og særlig var en av de som var min gode venn, det var André. Under krigen var det en russeleir her. Cirka 30 russere på det meste. I september og oktober 1944 så bestemte noen at de ville rømme. Ivrige hjelpere ble da enige om å samle russerne, og de hadde en viss peiling på en fjellhåle der de kanskje kunne overvintre. Ja, det var farlig, og det var jo dødsstraff for å hjelpe dem. Ikke noe mindre enn det.